I de siste årtier så er det blitt veldig vanlig når man skal måle saker og ting, å bruke datateknologi. Da er det slik at man kan lagre og behandle dataene på en veldig grei måte når man bruker datateknologi. Og dette har også etter hvert kommet inn i skolen de siste 10-15 årene. Og det programmet som vi har, det heter Capstone. Det heter Datastudio før, nå heter det Capstone. Og nå skal vi da lære å bruke Capstone sammen med det vi kaller en avstandsmåler. Og vi har da PC-en her sånn, med en USB-port. Det er en sånn flat greie. Og så har vi da en USB-link. Så denne herre avstandsmåleren, den består liksom av to ting. Det er en USB-link, som er et interface mot datamaskin. Og så har vi da en kontakt her, som går til selve avstandsmåleren. Selve virkemåten her, det er at avstandsmåleren sender ut en kort lyd som varer bare en veldig kort tid. Og denne lydbølgen, den brer seg da fremover, og så treffer den et eller annet objekt her. Ei hånd, eller ei bok, eller en vogn, eller noe sånt noe. Og da får vi en refleksjon av lydbølgen, og bølgen kommer tilbake igjen. Og da er det altså en høyttaler som sender ut denne korte lydpulsen. Og det er en mikrofon som tar imot denne reflekterte lyden. Og så måler da dette apparatet hvor lang tid det har tatt ifra utsendelse og til at lyden kommer tilbake igjen. Og ved at man da vet lydhastigheten, den er sånn ca. 330-40 meter i sekundet, så kan vi da ved hjelp av datamaskin få regnet ut hvor lang avstand var det her. Det er denne vanlige formen V er lik S over T, som man lærte i ungdomsskolen. Og på den måten, ved å måle hvor lang tid lyden bruker her, så kan vi altså finne avstand. Gamle fotoapparater, enkle fotoapparater, hadde en avstandsmåler som virket på den måten her. Vi kan ikke høre selve lyden særlig godt, fordi det brukes høyfrekvent lyd som vi mennesker ikke kan høre, såkalt ultralyd. Så det er da selve virkemåten til denne avstandsmåleren. Så la oss da se på hvordan denne USB-linken ser ut. Her ser vi selve USB-linken. Det står passport på den, og så står det USB-link. Og denne ledningen her, den går altså til USB-porten i datamaskinen. Vi ser at det er veldig sånn tynn, avlang kontakt her, som må stikkes inn riktig veien for ikke å ødelegge. Så det er USB-linken. Så det vi så bildet av nå, var altså denne venstre delen her, USB-linken, som da er satt inn i kontakten i datamaskinen. Så skal vi da se på selve avstandsmåleren. Og den ser ut noe sånt nå. Her har vi da den ledningen som går til USB-linken. Her har vi denne høyttaleren og mikrofonen som både kan sende ut lyd og ta ut lyd. Også her oppe, det ses ikke så tydelig her, så har vi ei vogn og så mann. Og det ene, vogna, betyr at det er veldig smal lydbølge som kommer ut herfra. Og det andre, mann, det betyr at det er en veldig bred lydbølge som kommer ut herfra. Og så legger vi merke til at på siden her så kan vi vri litt grann denne mikrofonen eller høyttaleren litt på skrå oppover eller nedover eller rett fram. Den må liksom stilles da for å treffe det vi ønsker at den skal treffe. Så dette her var altså selve denne avstandsmåleren. Så skal vi se hvordan disse to settes sammen. Og her ser vi da denne USB-linken og avstandsmåleren. Og vi ser at vi har gjort klart til å dytte denne avstandsmålerkontakten inn i USB-linken. Må passe på å gjøre det riktig veien. De er litt usymmetrisk, denne her, for nettopp at vi ikke skal kunne koble feil. Men man må ikke bruke rå makt for å gjøre det. Så ser vi hvordan det da kobles sammen her.
Og her har jeg da satt inn denne kontakten fra avstandsmåleren inn i USB-linken. Og så er det bare å feste denne inne i USB-porten på datamaskinen. Det er samme hvilken USB-port vanligvis. Her ser vi vogn som var smalstråle, og så ser vi da mann som var bredstråle ifra høyttaleren, mikrofonen, her sånn. Her har jeg da startet Capstone. Da er dette åpningsbildet. Og nå ønsker jeg en graf som kan vise avstand som funksjon av tiden. Og hvis jeg ønsker bare en graf, så er det greieste det er å ta her borte, ta den og så dra grafen sånn. Og da står det er veldig vanskelig å se her nå, det står Select Measurement. Og den nederste her, der ønsker vi tid, så jeg trykker på den, og så trykker på time i sekunder. Nå står det time i sekunder her. Og så gjør jeg det samme her, select measurement står det nå, trykker jeg på den, og nå ønsker jeg posisjon i meter, så jeg trykker på den. Nå står det posisjon i meter. Og her er det sekunder bortover, nå har vi 10 sekunder hit, og så står det da oppover her, så står det da fra 0,9 og til 1,808 meter. Nå har jeg Origo her, og vi kan jo aldri få negative avstander. Han måler ikke bak seg, denne avstandsmåleren. Han måler faktisk ikke noe nærmere enn 10 cm cirka, så vi må aldri prøve å måle noe nærmere enn 10 cm. Og da er det veldig lett å forandre skalaen her. Det er bare å ta tak litt til venstre her, og så dra ned. Så nå kan den måle helt opp i 3,8 meter står det her. Og da kan vi prøve å holde hånda vår for eksempel foran, og så ser vi hvordan dette her kan forandre seg, forandre avstand. Nå har jeg da sørget for at det er en målefrekvens som er på ca. 20 Hz, 20 ganger per sekund. Jeg kan godt trykke der og så få 25 ganger per sekund. Og her er da at vi tar opp rekord og at vi avslutter. Så jeg trykker på rekord, og da ser vi at vi nå har en avstand og holder i hånda foran her mikrofonen på ca. 0,2. Så tar jeg den litt lenger ut, og kommer da til 40 cm der. Så tar jeg den inn igjen, 20 cm, og ut igjen til 40 cm. Og hvis jeg da beveger hånda fort, så blir det veldig bratt. Og hvis jeg beveger den langsomt, så ser vi at vi får en langsom endring av posisjon. Og når vi da skal slutte dette her, så trykker jeg på stopp, og da har vi fått et opptak. Så her holdt jeg hånda 20 cm fra, her har jeg holdt den ca. 40 cm fra, eller 0,4 meter, så har jeg tatt den fort inn igjen og holdt den et sekund eller sånt nå, et par sekunder her, på 20 cm, og så har jeg fortsatt sånn som dette. Her har jeg tatt hånda langsomt inn fra 40 cm og til 20 cm unna denne avstandsmåleren. Vi kan jo nå også si, hva hvis jeg ville studert hva som skjedde akkurat her? Ok, vi skal forsøke å studere hva som skjedde akkurat her rundt 12-14 sekunder. Det jeg da kan gjøre er å trykke på den her. Og da kan jeg dra den og gjøre den så liten som jeg vil. Og da kan vi ta med oss det vi ønsker. Og så kan jeg da trykke på den her oppe, tror jeg. Nå er jeg litt spent. Da skal det liksom dekke alt. Og det ser faktisk ut til at det stemmer. Slik at hvis jeg da var interessert i å se hvor fort var det jeg tok. Skal vi se, der, nei, der. Hvor fort var det jeg egentlig beveget hånda ifra ca. 40 cm og ned hit? Jo, da må vi jo ta stigningstallet her, og det blir en negativ fart, for stigningstallet er negativt. Og hvis jeg da skal ha stigningstallet her, så er det denne som da har en mulighet.
Nei, den. Skal vi se, da må vi ta musa her sånn. Og da er det den lineære sammenhengen, og det er m-en som er stigningstallet. Så da ser vi at vi har fått en tilpassning her, og det er ikke så godt å se det, men selve størrelsen m-en er minus 0,270, leser jeg av her sånn. Det betyr at jeg beveget hånda 27 cm i sekundet cirka i den tiden her sånn. Så vi kan altså tilpasse en sånn lineær funksjon til det vi måtte ønske her sånn. Jeg har ikke funnet noen annen måte hvis jeg ønsker å ta den vekk og bare dra den vekk. Det er en litt sånn primitiv måte, men det ser ut til at det går. Alright, man bør liksom gjøre seg litt kjent med disse her. Hvis vi ønsker oss å gjøre det liksom litt, at de ikke hopper og spretter så fælt, så kan den smoothe ved å dra den litt grann sånn. Da blir det litt grann liksom jevnere alt sammen. Men det er ikke noe vits i å bruke den veldig mye, men å bruke den litt noen ganger kan være lurt. Nå har vi da vist hvordan vi kan måle denne avstanden til en hånd, for eksempel, fra avstandsmåleren 20-25 ganger per sekund, og hvordan vi da kan få til et VT-diagram eller et ST-diagram. Det vi skal gjøre nå er også se på hvordan kan vi måle at vi har en vogn med veldig bra hjul på, og så kan vi måle hvor fort denne øker farten nedover her sånn. Og da må vi ha en avstandsmåler som vi liksom setter opp på toppen her, som da kan måle avstand til bakenden på vogna hele tiden. Og jeg kan vise hvordan, et oppsett på hvordan dette her går. Og så har vi da en liten fjær her nederst som kan trykkes inn, og så har vi et stengsel her nede, slik at denne vogna akselererer, dunker bort i barrieren her, og så spretter den litt opp igjen, og dette her gjentar seg da flere ganger. Så her har vi da avstandsmåleren, og jeg har satt denne bryteren på vogn for å få en smal stråle, og så har vi da disse vognene, og her har vi disse skinnene. Dette utstyret vi ser bildet her koster flere tusen kroner, og når det da er det klassesett av det, så er det ganske heavy. Disse skinnene er veldig fine. Så har jeg satt et stengsel foran her, og da kan den måle nå hvor langt det er fra avstandsmåleren og fram til vogna. Og når da vi slipper her, så rusjer den vogna nedover. Jeg kan vise en video som har akkurat det her. La meg bare til slutt vise en gang til at vi slipper vogna, og så akselererer den nedover, og så gjør den flere dipp på seg. Og det var det vi da må kunne analysere med dette ST-diagrammet. Da tar jeg først og så fjerner last run siste kjøring, og så må jeg da sørge for at vi kan få nok her, så jeg må dra ned til kanskje 1,2 eller 1,3 eller noe sånt nå. Så nå har jeg stilt inn tiden slik at den går fra 0 til 10 cirka, og posisjonen kan gå fra 0 origo her, og der er origo, og så oppover til 1,3 meter. Skal vi se hva som skjer når vi slipper vogna nå. Alright, da er vi klare til å starte vogna. Jeg tar på rekord, der jeg satt den på rekord, og så fjerner jeg hindringen, og vi ser en pen annengradskurve her. Og her spretter den hver gang han hører også. Sånn, da har jeg stoppet han. Og da ser vi at han stopper på akkurat 1 meter fra denne avstandsmåleren. Og her har han veldig positiv fart, fordi det er veldig bratt her. Her har han veldig negativ fart. Det betyr at han har begynt å gå oppover igjen.
Og da skal vi kunne måle akselerasjonen nå. Og det da gjør, det er også gå over ifra posisjon, det står posisjon her nå, og til, til fart, velocity meter per sekund står det her. Og her ser vi veldig tydelig at vi har konstant akselerasjon, fordi i fart-tid-diagram så har vi fått en rett linje, og dermed så har vi konstant akselerasjon. Det er en liten knekk på den, ser vi akkurat her i midten, og det kan jo, kan dere jo studere på hvorfor får vi en liten knekk her sånn. Her har vi litt større akselerasjon, her har vi litt mindre akselerasjon. Det er helt tydelig at det er en liten knekk her. Men ok, nå skal jeg ta og se hvordan er det vi kan måle akselerasjon i dette området. Jo, da var det først den, og så drar jeg den slik at jeg får med meg her, får med meg så mye ønsker og sånt nå, og så bruker vi, ja, det var den som måtte bruke musa på, sånn, og så linjær, og da leser jeg av at m er lik 0,339. Derfra til dit så er den på vei ned igjen, han har nådd toppen, altså her så snur den, her så snur den, her snur den, og så videre. Og da er han på vei, han har kommet på toppen der, toppen der, toppen der, så han er på vei ned igjen her. Og hvis jeg nå flytter området hit, så skal vi få veldig likt det vi har her. Nå står den altså på 0,339, denne m-en. Det betyr at akselerasjon er 0,339 meter per sekund i andre. Bare flytter den over dit, må gjøre den litt smalere, sånn, og så ser jeg, da står det her 0,339, nøyaktig samme akselerasjon får vi her. Dette er ikke lett å måle med primitive midler, dette her er, her er det veldig fint å bruke capstan. Så vi ser altså at vi kan måle ganske nøyaktig den m-en. Det står til og med at det er en usikkerhet på en tusendels meter per sekund i andre. Så lite er usikkerheten her sånn. Så vi kan altså i et sånt VT-diagram, velocity time-diagram, så kan vi da måle akselerasjon ved å se hvor bratt kurven stiger. Og her har vi konstant akselerasjon fordi vi får en rett linje. La meg bare til slutt vise en gang til at vi slipper vogna, og så akselererer den nedover, og så gjør den flere dipp på seg. Og det var det vi da må kunne analysere med dette ST-diagrammet. Og da har vi sett litt på capstan og avstandsmåler, og vi kommer til å bruke denne avstandsmåleren i en veldig stor elevøvelse ganske snart.